Der var skjøyten. Mhm. Den ligger der. Dåka her. Er den død? Ja. Eller bare ligger den og sover? Vi hørte skudd for 1 minutt siden, og så datt den her ned nå. Gud, men hvorfor skjøt de, og så gikk de? Hva er det for noe tull da? Det liker vi ikke. Det ligger flere her, ser du. Hæ? Hvor? Det ligger en rett bak der også. Å, herregud, ja, men han ler på seg. Han er ikke helt død. Hæ? Han er ikke... Hei. Har du blitt skutt, eller? Eller bare datt du ned, og så ligger du her og sover? Eller et eller annet. Den andre ser rimelig død ut, da. Nei, tror jeg. Dette dyret her er jo da dovedyr. Nei, hva heter det? Jo. Dovedyr. Det er en sånn den er så liten den andre. Det er babyen kanskje? Stakkars for en trist skjebne.